Ja, si noe, Raimo. Nei, nå, Raimo. Han skal bli pappa. Vi sitter på sykehuset i Kirkenes. Fordi at vi skal det. Jeg vil ikke være med på den her fødselen. Og her er Gabrielle, hun er fette grinet og hele tiden. Man skal tro på hos. Kastet telefonen, fette.